Ok, folkens. Nå vet jeg hvilken biler vi venter oss i The Crew Motorfest. Altså, vi skal kjøpe alle bilene. Vi skal kjøpe ny Toyota Supra. Og jeg skal begynne med å kjøpe en Toyota Supra. Altså, vi skal begynne med drift til Supraen. Det blir digg Toyota Supra. Vi skal gjøre noe til Fredrik Aasbu sin nye driftebil. Han har gammel Supra, og så har han den andre i USA. Så vi skal gjøre noe til hans komplette drift i Supra. There I know about the crew mod fast. Are we going to get a Supra? We are going to get some cool cars, some new brands, new engines, kind of stuff like that. And I drink a little bit Monster Energy today. So the next week, now in Augusti, denne videoen skal handle om The Crew Motorfest. Altså, det jeg håper på Motorfest, er at det er bedre teknikker på driftinga, det er bedre kvalitet. Og ikke minst at vi får rå biler, vi får rå dekktyper på hele forbanna dritten, altså. Der, ja. Så det jeg gleder meg til, er at vi skal kjøpe første Toyota Supra ever i The Crew Motorfest. Vi skal kjøpe gammel Supra først, slå drift i Supraen, så den andre, den er eksplosiv, jeg vet ikke. Så skal vi kjøpe oss en Ford Mustang, og vi skal kjøpe oss ny Nissan, og vi skal kjøpe... Altså, det jeg håper på en gang i The Crew Motorfest. Lag Subaru. Anbefaling, lag Subaru, Volvo. Lag Volvo 240 med HJS, med JZ-motoren, altså Supra-motoren. Sånn er det. Jeg håper det beste, og jeg håper dere får en bra opplevelse. Den kommer i september, The Crew Motorfest. Vi skal laste ned når den kommer. Og vi skal ha mange biler ifra The Crew. Ifra The Crew 2 til The Crew 3. Så vi skal altså ha Det første jeg kommer til å gjøre, er jo vi må kjøre igjen noen events. Reis og sånn der. For det har jeg sett på begynnelsen av The Crew Motorfest. Og vi kan kjøpe oss rett og slett rå biler, altså. Den bilen jeg skal ha først, er jo som sagt Supraen. Og så skal jeg ha meg en Hvilke andre biler vil dere at jeg skal kjøpe på The Crew Motorfest? Si det til meg i beskrivninga. Så får jeg håpe på det beste, og jeg håper The Crew Motorfest kommer med både Volvo, Subaru og please, lag en fett rå Toyota Supra til oss en gang på The Crew Motorfest. Som sagt, vi har totalt sett 600 biler der, og jeg har 150 på Mindy Crew. Så vi får håpe på det beste, og så får jeg håpe at dere setter pris på denne videoen her. Og husk, subscribe min YouTube-kanal, følg med på YouTube.
Like the Crew Motorfest-videoen jeg skal lage nå. Eller den jeg lager nå. Og vi kommer nok til å kjøpe en del biler da, ja. Jeg har jo masse den som jeg får i, som sagt, sånne Platinum-opplegg. Dette er livestream mitt. Går dere inn på det, på The Crew 2. Få inn massene, få inn det andre jeg har fått inn, og så, ja. Det var den videoen jeg skulle lage i dag. Som sagt, så har jeg sett litt videoer fra The Crew Motorfest. Jeg har litt følelse av det her og der, men det er orden vi når vi kommer inn på The Crew Motorfest. Vi skal først og fremst ha gamle Supraen til Aspe og den nye Supraen. Da har vi begge Supraene hans, og så skal vi kjøpe Ken Block sin bil. Så skal vi kjøpe Fast and Furious biler. Vi skal kjøpe biler ifra Burning. Vi skal kjøpe biler ifra, ja, mange typer bilspill, og ja. Det var det for denne gangen, men like videoen, og så prekast vi på The Crew Motorfest!